Vil du hjelpe mennesker til å få et bedre liv? Ved å studere bachelor i sosialt arbeid på Nord Universitet lærer du hvordan du kan hjelpe med å løse, redusere og forebygge sosiale problemer. Ja, jeg valgte å studere sosialt arbeid fordi at jeg synes det virker veldig interessant. Jeg tenker det kan være en fin ting å bruke livet mitt på. Sosialt arbeid passer for folk som er flinke til å bygge relasjoner, som er åpne, som har en del mellommenneskelighet, og som er flinke til å finne hvor skoen trykker. Etter studiene blir du sosionom og kan jobbe med mennesker i mange ulike livssituasjoner. Alt fra rus og psykiatri, kriminalomsorg til barn i skolen, familievern og det å hjelpe enkeltpersoner ute i samfunnet igjen. Når jeg er ferdig med studiet mitt, så ønsker jeg å jobbe med rusavhengige og medavhengighet. Medavhengighet vil jo si de pårørende til de rusavhengige. Arbeidsoppgavene jeg vil ha da er jo terapeutiske samtaler og miljøterapi, og så prøve å lage et trygt miljø der inne. Det å hjelpe andre mennesker, det gir meg glede i livet. Det å se andre få verktøyene de trenger for å mestre sitt eget liv på egne premisser igjen. Ikke minst så er det jo en mestringsfølelse i å klare å finne ut av, og spennende å finne ut av, hva de trenger og hvordan en skal gå fram, i og med at alle mennesker er så forskjellige.